Okej, välkommen till IBS. Kvar även Damarboch. Schoffe Tim. Och vi skulle ha för det som akkurat kom till så har vi inlagt vid en bön. Vi har en 16 år och vi antar lösne. Vi Hebreerbrevet 11. Her leser vi om några domare og til da lyser domare bøkene og om domarene Gustav Aure. Og så leser vi her i Hebreerbrevet 11 til 270. Det troarkapitlen i Bibelen, Hebreerbrevet 11. Vi leser ut om troarkappar, troarhetjer. Og så leser fra vers 31. Vi trygg slapp skøtjan Rahab fra at genga til grunndar sammen vi hinno vantryggvande, tog hon tog vi frie møte njøsnarrunnen. Tog. Hvor skal jeg tala mer? Tøyen har jo ikke rødt til om jeg skulle sagt fra Gideon, Barak, Samson, Jefta. Og så nevner han konganar, eller kongen David, så kommer Samuel og profetene. Men her nevner han så, bortsett ur Øtlund, dommerne nevner han Gideon og Barak og Samson og Jefta, og han sier, som vi trygg vunnet sier av kongarudgen, ut ikke av rettvise, finger lyftig oppfyllt, tipptull munnleiva, slagt og elspal, slupp i undan svørseg, finger styrst etter veiklega, var veldig bardia, finger futjende her av vidja. Så her leser vi om troarhetjene, dommerne, og vi sørger gos i god, vi andas så i noen, bare nevner troar averagen og gjørt. Og så tar vi så i tid damerbrøysen, så tror jeg at det er så falskende. Vi har folk som tror var så langt som de akta er god, så tjekta vel. Og tar det var troleis, så fodel de. Og så tjekta ikke vel. Og damerbrøysen er en bok som hvis vi sammenber og jeg skal skifte sjølver til rett. Hette dommerne. Vi lever lukket for å bo i her. Dommerne sammenbor vi Josva bok, som vi har på en åren. Her var vi Josva bok gong da frem med antallet. Josva er hans leiende personen. Josva er fyllt jo gode, gjør det her som god vil, og det gong vel. I dommerbøkene gong det atter og antallet, det gong verre og verre. Så som kom ut og gjør alle andre kapitlene her. Og i Josva bøk er det en mer som skærer frem ut til Josva. Og i dommerbøkene er det andre særlige personer som skærer frem ut. Og i Josva bøk kunne sammenbære Israel ved battene som er lagt opp, men i dommerbøkene er det vi vaksen og skulle takke avgjøre. Og i Josva bøk er det sikrar, og i dommerbøkene er det osikrar, og i Josva bøk er det troskaper, og i dommerbøkene frafall. Så det er ikke hva kallar man det, deprimerande. Men så er det ofte. Så Josva, frasetten sikrar, frasetten osikrar, dommerbøkene, og en med som vi nevnte på en taren, og flere menn og kvinner omrødt, trygg på Israels, frafall Israels, Israel tek større for gode, Israel vender seg for gode, fralse, tralldom, synd kan han ikke ha vært dømt, synd til Israel vært dømt. Så det er sammenbøringer med den bøkene her. Og for vi så en av bøk langer ut, i gamle testamentet, han som ikke meint 18 av dømmerbøkene, så er det en stort bøk, som heter Ruths bøk, eller som man sier Ruth-bøk, men altså, bøken ikke Ruth. Og hon er atter, kan man säga,
positiv på tamatan. Her leser jeg om troskap og hvordan god virker vi nøy. Nomi, Ruth, Boas og hvordan vi så og Rosberg enda sånn vi at Obed etterferden til David kong. Så bare for å se bøkene i middelen hinna bøkene som hun setter middelen, så dette en bøk som sier fra frafallet og nei til Israelsfallet. Jeg tror det ikke fyllt godt. Det jo det hadde haft i Mosebøkene, så hadde jo haft om og Josfa bøk. Ta i Herren sier vi Israel at hvis det fylgja mer, hvis det gjør det som sier, hvis det fylgja båvnen, så skal det signa dykkon. Hvis det ikke fylgja mer etter, så skal straffa dykkon. Så var det dømt, og det er det som henter i Olokomat og Hesarbørsen og i Dømmerbørsen. Vi kunne lese början av børsene, kapittel 1. Børsene andre kapitler, og han blitt sundt på den måten at vi har en inngang. Jeg skulle ikke vite her halvtid. Ja. Vi tar en sånn inngang, kan man kalla det for en dobbelt en inngang. Det har vi tver imiskar frasakner, og så har vi enda noen tver frasakner en sånn etterskriv, og så middelen her har vi et frasakner om domarna. Og hvis vi leser, vi skal ikke lese ikke alle børsene, men vi kan lese noe brott. Vi kan börja vid första vers i första kapitlet. Här läser vi ta i Josua var deir spurte Israelsmenn Herren. Hvor av okkon skal fyrstur færa møter Kananitton og i Bardia møter Taim? Herren sværa Juda skal færa gjev landet og i håndtansæra. Ta seg Juda vid brorson Simeon, kom til vimmer til Arvalod Moin, og let okkon saman fær i Bardia møte Kananitton, så skal eisne komme vitt her til Arvalod Moin. Simeon fær vi hon. Juda fær nå, og Herren gav Kananittar og Perisittar i håndtansar, så det var vunnet i Besek, og fælde 20.000 menn, og i Besek kom der fram av Adoni Besek, lette han og vunnet sigur av Kananitton og Perisitton. Adoni Besek helt undan, men tar hildi etter honom, og tar tidsi han høgte der tommelfingrene og stauret der av honom. Og så leser vi ta seg Adoni Besek, tjei kongar som tommelfingrar og stauret over høgte av hei i a sanka målar under bormøynen som i av gjørst til god djur med atter. Tar før noen til Jerusalem i honom, og her døy han. Så hvis vi tidsi Dømmerbørsen nek geografisk, nek navn, nek geografi, og tog godt at orientera seg i landet nå, hvordan vattnet var bytta. Jeg var ikke forstått ditt asen her, som det var. Men annars, så var landet bytt, til jeg kom inn i land, etter det som jeg fikk bo om, så skulle det bygge, og ja, nu spyrir vi, how did vi jakten hos 18 bo i landet nå? Ha? Til vite i Mosebøkene løst om hos nægar atter skulle være etter Estret en dag. Så nægar atter skulle være Estan for Jordan. Og til Ruben og Gad og Manasse. Ja. I natten her. Fyllene va? Og så har vi tjående Juda, som her. Og Juda, til slutt Jerusalem, det går bant innaf marsje til Benjamin. Men Juda Sori, og Simeon oppalangs i Negev.
och så har vi Dan som ligger ute vid Mialhavet och så Benjamin och vi tar Efraim så kommer Manasse att det här och Isakar och Sebulon och Aser och Naftali. Så är det bort land så svarar det ju bo om att det ska bytas. Och hvis vi bara vägen hittar efter. Och det här är snack som jag har skannat ur en bok och tog fast ett öl ytla. Men det som jag ska visa till att i domarbörsene här ständer om de flesta domarna, inte alla, de flesta kvällar kommer från. Det vet att sommardomar är skriva negv om, eller mer om, och sommardomar blir det nästan inte sagt om. Så man kunde kalla det för de stora och de lilla domar. Men det sänds inte. Men. Och han visste, så vi hittar 8-9, halda ständer en slice. 8-9 kommer ur här sor, ja, ur Simeon. Halda det ständer, ja, det ständer och sin slice, och det nästa slide faktiskt. Här ständer att 8-9 kommer ur Juta, och hvis det ikke et kort nå, så det er kanskje riktig som Juta er så stor, ja. Og han som kua i landet i hese tøyene, og to spurte om N og US og E, og så er det vondtaket det mest. Ja, og US er østning, ut sor, det vil si han da vi, na? Øster, vester, sor, norr, østning. Ja. Så det såg ju att det nog så väl fördelt. Den nästa domaren Ehud kommer ur Benjamin, och tar så ut. Det var bara några för. Faktiskt här som fjällland här som Jerusalem är. Och att tankuaren var Moab, och Moab byttar är Estanfyr. Ankrarna av korsen hade vi ta så fortjäntarna kvar är det. Så för listan eller generer tar kommer från hell now. Man menar för listan man kallar det för showfolk. Det kom in vi öcher här från Mialhaven, alltså från någon i Motorskoin och Grekland och så kom och ha bostäder nere vid Gasalina. Men Moab är Estanfyr. Samgar finna får vi skjuta kvar 18 fram, men här är husfutchen för listare. Och så kommer Deborah och Barak. Och det kommer Efraim som är ju bara norranfyr, så vi flyttar oss norr efter. Och futchen den Kanan är norranfyr. Gideon kommer ur Manasse som ligger här Miskais. Och Midianitaner som kommer österifrån är futchen den. Och så är en som nämndes som heter Abimelech, och tar här vi inte nämnt, men han är ju kommer av Gideon, men här tar Borgarakrutch. Så den så kommer Tola och Jair stort nämnder, och så kommer Jefta. Och Jefta får jag veta att han kommer ur Gilead här norra. Och att Ammon som kommer här österifrån i Futjenden. Och så kommer Ibsan som vi med er ur Juta. Och så Elan som kommer ur Sebulon helt upp norr. Och så Samson som kommer här i Dan Juta. Så att det är fördelningen, Gustav. Så det är nog så väl fördelt för 18 ser domaren. Vi jobbar där domare som är enska omsättningar bruk or warlord. Tror att det var kanske mer lejare än domare. Och minst till att landet, hvis vi tar hittkortet som visste sin det bättre här. Hvis det ser, eller hvis det är här, eller hvis det ser så vidare, det här så är öjmörk. Och så är fjällaland hända in, alltså man ser att man får upp till Jerusalem. Alia, tar ju götar flytta till Israel, som bygg för ärstarna i Ryssland. Så ser man hebraiskan att det ger Alia. Alla hebraiska människor uppåt. Så det tror jag man traditionellt har sagt att vi får upp till Jerusalem. Så som första versen tar vi och Juda spyr Juda kvar ska föra alla upp mot time. Tror jag att till uppe här i fjällland. Och ta gånger norr hända. Och så har vi
dalen med det. Så land det är inte homogent. Alltså det har vi också om domarna. Nu är en domare kommer och han är här och så styr alla stannar. Men så var det inte alla tiden. Det var först domare som överlappade tog att det var ju inte ett samla rygel alla samande stater USA. Det var inte så. Jag också om att det ju att du spelade något. Bosätt, ja, några hundra år. Men så tog var det inte alltid så god kommunikation med och du var det, inte alltid. Och det är så årstölene. Årstölene är sjån cirka 12. Men vi får vi får en hitling av alltså det är cirka 12 alltså vi vidare det sen skriva rott eller klart det lätte. Men cirka 12 efter när vi 8 började 1192. Gåarløy. Så kunne vi fylle det. Vi fikk ikke jøkken at det ser årstølene, men til suttja. Til suttja også en dømerbørg. Her var jo årstølene nevnt beinleis. Okay. Vi kan ta en slide bare for å fylle sliden noen da. Her slide som stender. Bøgen sier fra Guds og Israels, men først lov det kan nytte bygge borte fra, første kapittel og vers 22. Her leser vi og i 21, men Jebusittar som i Jerusalem bo. Jerusalem eider ankt i damer med Jebus. Så til så navnet Jebus så det navnet for Jerusalem. Jebusittar som i Jerusalem bo fingo Benjaminittar ikke rydde bostor, og Jebusittar var byggvande i Jerusalem. Samma vi Benjaminitton og hava bo her lyka til hendante. Så da fikk ikke rydde bostor så som da fikk beskjed på at han skulle rekke ut, men Herren har sagt at han skulle lade det etter for at han skulle være krigsvanter. Herren har sagt. Så gjennom megna utsøsmenn ikke rekke kan 19 bostor ut av byggva med utsøsmenn som lause, og at enda byggva utsøsmenn i middelen Kananittar. Og i 31, vers 31, første kapittel, Aser reg ikke bostor tar som bo i Akko, og jeg heldur tar som bor i Sidon, Alab, Aksib, Helba, Afik og Rehob. Aser ryttar bosettes midt i middelen Kananittar som bor i landen og tar råg og tar ikke bort. Så vi så jag går i enden der at til enden så er Israelsmenn rykten bort. Fra tog at Israelsmenn eller Israel hever Kananittan byggvande lengt borster, tar kommet i middelen der, tar vera sleppa bygg i middelen der, og til enden har hinn i utid. Og til ikke nek øresent i det. Og vi skal ikke noe måte. Og dette er det som Paulus skriver i 4. Grunnbrev kapittel 5 og 6, hver han sier vi samkommet i Korint til ikke verkost som tid rås at det kunne av. Vita tid ikke at det synder av surdøyde syrgar alt døyde. Renset tog bort til gamla surdøyde, så tid kunne være nytt døyde. Tid er jo avsurgar til eisen påskalamp okkar i drype Kristus. Så her er andre måneder i det. Vi talte til at jeg var øyelig skil, men jeg hadde bare æra tøyer, men menneska og er ikke breit, og vi kunne brukt sikkert det samme i det vi nekken før. Hette vi at kompromis, gjøre kompromis vi har, men til kan kjøttføre vi antallet nylig, antallet han åsier. Og tog er det så tydninga mye at hava hetta framan fyrir ok. Det er en anmenning til ok. Hava så det at vi domartøyne at vi gamla smente, så er det sjående en anmenning at hvis vi byrja at gjøre kompromisser moralst av hver nøy som du kan være,
så det kjøtt at det kan løye til fall, antallet, for dere, og for samkomne. Og det som det siste kapitlene i Dommerbøks nevner, kan man si at dette første parsteren, da vi nå kommer ut 3 kapittel, så gjør vi dommerne, det siste 2 kapitlene færre mer i til det som her vi godstors kan gjøre. Her det 2 levitter, det vil si at Levi, som annar avgoda diskare, og hun mandrapare. Og det viser også at ta i første, det svurger vi altare, så ganger det politiska liv i øsne skarft. Så det mer regler i disse børsen. Og som vi sikker vi at høvendren i børsen i øsne brukar som en lærdom i Jøkkenbørsen. Ja. Ta vi lesa Jøkkenen, hvis vi tar at vi dommer opp alt her. Det er skjeifer når vi suttet til børsen. Det er jo det som dommerbørsen det er som endetidje. Man kan kalla det for en sånn spiraler, en endespiraler som for nyretter, og nyretter, og nyretter, og det er realiteten i dommerbørsen. Spiralen, han febrer nyr og nyr. Sint, Israelsmenn gjør det ved samme leie til som øntver i egen herren. Så det så gjør vi skriva flere fer i dommerbørsene. Dommeren, Herren selte deg, hette sender nægastender, Herren selte deg i hender futjenda torra, det vil si de hava brådet seg, hva har de gjort det på en? De hava brådet første bo i loven. Du måtte ikke hava ærar godar enn Herren god. De hadde vendt seg til goden i som høytningene heter som et bal, og bal var jo en det som vi jobber for en fertilitetsgoder og fruktbarhetsgoder, og det vil si at de hadde bytt Herren god som hei lette ut av Egyptalandet, og hei varvet i affærene vi avgod bal, som var den goden som var, en av godene som var tilbyen her. Ta døv. Herren selte deg i hender fortjent å ta det. At jeg har sagt, og Josve har sagt i Josva-bøk, at dette nesten får hente. Og ta jeg så Israelsmenn røpte til Herren, omvending. Dette hender der første ferien her, men tyvärr i sørste børsene, så leser vi det ikke her. Og så lær Herren hjelper man stå fram. Så det er sirkelen som vi sutja atter og atter. Vi kunne nesten bøyde det sånn skje. Vi kan si at ringgrasen at for det første, Israel bryter sattmål med god, så det som god har gjort vidt det som løs i Mosebøkene. Og det er for en durska bal, for det neste god dømer deg, vi har hånden fortjent tarra. For det tredje Israel råbar til god, for det fjorda god reiser en opp, en løyere, en dommere. For det femte god leder fortjent tapa, det er dommeren vinner syr av fortjent annet. For det satte landet hever kvult, eller fri, og jeg tog skai, og ta tog skai vil stittre og stittre langt ut å komme, og for det kjente at dommeren dør, og så startet det. Så det er veldig kjent for dommerbørsene, enn den her ringgrasen. Og da ganger bare nyra bakka, så hver som kom ut etter dommerbørsene. Vi leser nekv om at Herren åpenberer seg dommerbørsen. For oss nekv.
Og vi leser nek om at anti-herrans virkar i dømmerbørsen. Og vi kan lese i kapittel 2, og første vers, hver vi først vil lese om at angel herrans, første vers, angel herrans kom ur Gilgal til Bokim. Nå har vi ikke kort, alt etter hvordan man gjør brud, så kunne du ikke haft et kors framfyr det, så du ser hva vi er det. Jeg hadde ikke at korset sier så vel her. Som dette, ja. Nei. Nei. Men det er det godt å ha et bibelkort, så at de kan fylle, særlig at vi der i sin søvlebøk, fylle vi hver det 4 ganger. Angel herrans kom ur Gilgal til Bokim. Han sier, jeg ledde tykkun ut av Egyptaland, og let tykkun komme inn i landet som vi øye, hei lova 14 tykkara. Og jeg sier, aldri og i atlar over, skal jeg brauda sattmala moin vi tykkun. Men tid må ikke gjøre sattmala vi tar, som her i landet byggva. Alt der tarra skulle tid bråda ny. Jeg sier øysene, men tid har ikke lust etter årmøyne. Hva er det at tid har gjørst? Jeg sier øysene, jeg skal ikke rega tar borste fra til kvirtikken, tar skulle være brottar og sujun tykkara, og godar tarra skulle være tykken snerra. Ta i angel herran sier hetta vi alla Israelsmenn, skær folk uja grata, tog var hetta steg kalla Bokim, og til offra av her til herran. Ta Josva hei lade folk vær. Det så det er en sammandrotter av Josva-boka, altså første og andre kapittel. Det er så ivelig, bare i det som fer framan undan, men parstvis er ivelig i det som fer henda nu i børsen. Så første og andre kapittel kan si er en sammandrotter i tveim. Ta Josva hei lade folk færa, for Israelsmenn kvar til sin arvalo, til at teka landet i ogn, og folk durska i herran, så landet som Josva levde, og så landet som hinner eldste var løyve, som levde langere enn Josva, tar vi hadde se alt større vers i herren hadde gjort for Israel. Men tjena i herrens Josva sånne noen døye, tar han var 120 år, og tar gjær av han i arvalod i hans herre, og i Timnat Heres, og i Efrans fjall, og nå for Gasfjall. Eisen i alt til atterlige saunais til fedra sønner, og etter teg kom eit anna atterlige, som kvarst kjente herran, edla verst i han hei gjørst for Israel. Ta gjør det Israelsmenn til, og i antvær, og i egen herrans, og durskav og balanar. De vendte seg fra herran og gode fedra sønner, som hei lett teg ut av Egyptalandet, og hildu seg til ærar godar tjauana, og i rundan teg boe, og tilbau tar, og vakt og vrøye herrans. De vendte seg fra herran og durskav og bal, og starsto. Ta tendreist vrøye herrans med Israel, og han gav teg ronsmånen i hender og tar randu teg. Han selde teg i hender futjendar tarra, som rundan teg boe, så det var ikke langer ment å standa seg med futjendan om. Hver teg som vilde fram var hånd herrans med teg, så at teg mot jeks idla, som herren hei sagt vid teg, og som herren er svåre, og teg kom i ståra nei. Ta vakti herren opp daumarar, som frelste teg ur hånden ronsmannarna. Så nu er vi kommet til ta nutøyna her som baugjen 4 ganger. Ta heller ikke daumarar sønner akta av teg, så nu flyter det sønner fram etter det som hender jøng baugjen. Ta runde utrolig som frafadle, at han øren godon og tilbau tar, Kjøtt vi og teg bostre av leien og fedrar tar hadde gynnsk i luttene for boven herrans, teg bry av ikke til tarra. Men hver for herren let domar stod fram med tarra, var herren vid domaren og frelste teg, så ikke at denne syskelen vil komme i her, ur hånd og fortjene tarra, så langt som domaren lut, til herren og tykte synd ut haimon,
ta det gå sig undan ta och plava och kua av dig. Men vi tar samma som domar var dejer. Bauro te sig attur illa at, ja, en verri enn fedrar. De hildur sig til æragodar, og durskav og tilbautar. De gavus ikkje vi andugeren og avlutne atborsun. Ta tendrais fra i herrans med Israel, og han sier, jeg tog at dette folk er bråde sattmala mun, som er gjør det fedrar tarra, og ikkje akta år mot, så skal jeg heldre ikke her etter rega så mykje som eit av folk noen bort, som Josva ledde etter det han døy. Vi tar imot skulle Israel være rent, om de vil du akta etter vei herrans, og genga han. Ans og fedre tarra, eller ikke. Herren let ta hese fakka slå vera, og hei omgangs skund vi er rega til bort, han gav til ikke, og i hentur Josfa. Og så kommer vi 3 kapittel hver vi får av vita hver fakka slå vera inn i landen, og som tar det barst vi, fram til satta vers, og så byrjar domarsøvan i satta vers. Så her er innløyens til domarbersene hver vi får sindre atlutande, iver Josfa bok, iver det som herren er sagt vi Israels folk, skal rønne stand her iver, som herren er sagt vi Israels folk, Jøkken Moses, Moslov, og Jøkken Josfa. Og så veker herren domar opp. Og dette er en tojarskøy, og vi så vi Israels. Vi vet at det er tojarskøy som kommer 18. Hva hender 18? Domarbøysene? Rustbøk? Hvor står det da? 18 dommerne? Ja, da må vi være, sier du Samuel? Ja, han var den sørste. Så kommer kongen, ja. Så vi tåsa, vi har funnet ord som er teokrati, teos, er grisk kommer ikke god, krati, så god ræv, altså god, vi tåsa demokrati, det er folkestyre, teokrati, det er godstyre, og så monarki, det er kongadøm. Så det er vi der ut i teokratiske tøyen, det er god. Lukas så han tar ut av Egyptalandet, er det god som lett. Jøkken Moses, Jøkken Josva. Men enn her er det så at det er god som røser opp, og vi ser at Herren gjør det, omtid vi at anti-herrens kommer i personene, som vi leser flere før. Da vi kom ut i enda av børsen, så stendte det at to støvan var så ring, tog at ungen konger var i landen, og folk gjør det til som de lyst. Det vil si at børsen hikker frem etter til at her skal komme en konger, som skal halta sattmalan vid god, som god har sagt i Israelsverk. Så vi er i det sørste, i endan av disse teokratiske periodene, hver er vi sørger at disse personene som har røstet opp, og som enda anti-herrens kommer iver, er øyla varje nekra dem. Så gjør vi det. Og ta trodde første, kan vi si, er gauer domare, og som vi tver utgjøkken domarbørsene, så gjør vi Gustav stender vi i Vestnar. Vi leser i 8. vers i 3. kapittelet. Vers i 3. kapittelet. Ta tendrest, eller 8. vers for sammenheng. Israelsmenn gjør det til å øntvær i en herrens. Ta glemt og herren godsyn og durskav balanar og skjernar. Ta tendrest fra i herrens. Møte Israel og han selte til kusan Rishatayim i hentur, honom som var konger i Aram Nahayarim. Og Israelsmenn stod 8 år under Kusan Rishatayim. At året er mest han var dubbelt under. Det skal være navn som skal lysa for fortjent at det skal være bengtefinn. Det som man sier Jack the Ripper. Det skal gjøres at man blir som film som heter Jack the Ripper. Så får man sånn der
förstillning om vad det handlar om. När konkurren här, han skulle få nackaharna rösa sig av fortjänten av navnen. 8. vers. Tar röpt Israelsmän til Herren, og Herren led hjelpermann stå fram, mittlen Israelsmän, han frelste teg, til hver Otniel kenne sitter. Nu heter det første dommeren tjokk, det er Israelsmann, som var bror Kaleb og yngre enn han. Så leser vi anti-herrens kom i hverandre. Dette leser vi flere ferner i dommerbørsen, at anti-herrens kommer i personer. Og han var dommer i Israel. Han får ut i Bardia, og Herren gav Kusan Rishatayim, kongen Aram, og hender hans herre, og så han vann av Kusan Rishatayim. Landet er nå fri i 40 år. Så dette er den første sirkelen. Så døg 18 kvinner sitter. Så kommer det om igjen. Talt av vers. Men Israels menn gjør det vi samme leid her som øntver i herren herrens. Talat herren Eglon, kongen i Moab, for valg i Israel at det fyrir at gjør det her som øntver i herren. Så han fikk seg ammonittar og amalekittar. Det var fortsatt der i Israel. Og som du så vi av sånne her slides når vi fortsatt i Israel, så synes jeg det hver folkesløyen byggva. Det kom Estane fra, og fører ut og vann sier av Israel og tog Palmastegen under Eklon, fyrstan under Eklon, kongen i Moab stod Israelsmenn 18 år. Så atter, men tar Israelsmenn røpte til Herren, let Herren hjelpermann stå fram med den torra, Ehud, Benjaminit, og sånn Gera som var lamor. Hvor stendte det til han var lamor? Jeg tyckte du så var sånn på en 18. Han var vinstra hand. Ja. Benjamin merker min høyre hand. Ben, sånn Jamim høyre hand. Og et år av hebraisk merker høyre hand i bunten. Så det er et årespill. Det er samme ofta i bøkken Gustav spelar vi året. Men også til at det stender her til tog at han dreper kongen ved at snuta han. Tog at han er svør som han tog i venstre hånd. Det leser vi langt ned i 21. verset. Men Ehud dratt ut venstre hånd, drev svør undan høyre li, og rente det i boken hans, og så dreper han kongen her. Og hette er så annar domare Ehud. Vi leser ikke noe negativt om det. Tar gjør en oppgave, og så langt som det er her, så frier, og så dødger det. Og så starter syklus etter. Det samme av Ehud. Landet er fri forsvar, stender at han har et Ehud var dommere. Og så stender jo 1. vers i 3. kapittelet, så kommer Samgar, og stender han, vi prykker stedet som hei felt i han 600 manns av listaren, og så løs bjerga han Israel. Så her kan man si, det er gonger hampelet, hvis man kan bruke det året. Det gjør sjåan ikke til Israels folk. De brødde jo sattmallan vid god alla tøyna. Altså, men han får bare tammadan at det blir nek verre enn det er her. 4. kapittel kommer vi til Barak og Deborah. 1. vers i 4. kapittel, men da Ehud var deier, gjør det også som vi da samanlega til som øntver i egen herrens. Ta selv de herren til i hender Jabins kongs i Kanan. Konga sett han seg var i Hassor, og høvden han seg av Sisera, og bo i Haroset Hagoyim. Ta røpte Israelsmenn til herren, tog Jabim hei 900 jatmoknar, og han kua i Israelsmenn i 20 år, og det harst. Om tætøyina var Deborah, kona Lapidot, domar i Israel. Hon var profetinta og satt under Deborah Polma mittlen Rama og Betel av Efraims fjall. Israelsmenn kom til henne, fyrir at hon skulle døme i malentarra.
hon sendte på et Barak, sin i Abinoam ur Kadesh i Naftali. Og så leser vi hvordan i Barak kommer til henne, og Barak en sånn antihelt. Altså han sier, ok, jeg kan gå forberges, men altså, jeg fer ikke utan tog vimmer. Så han vil ha Deborah, kan man visse. Deborah sier vi igjen, ok, men altså, så er det ikke to som får ærene, så er det konefolk som får ærene av snir. Og så skal da, og her har vi tver kvinner som har en like til sjående Deborah, og en kvinne som heter Jael, han stender omtala i vers fra Sejan ut etter. Og henta Jael, hun dreper så Sisera. 17 kapittel. Og så 5. kapittel til så sanger Deborah og Barak. Det er en lovsang. Det er eneste lovsanger i Dommerbørsen. Og det er eisende spesielt i Dommerbørsen. Det er at du finner ikke nek blåprysa. Jo, du finner at anker byer, altså Samson byer sånn til herren. Men det øyla lyd av tilbyan til meira neierråp til herren om å bjerga dem. Og jattvåkna, det er den tøyen ta man börjar, alltså man kallar det för jattenölden till som har haft i skolan. Vi hade ju några andra åren, alltså man har jattenvåknar, vad metall brukar man ta? Vet du det? Ja. Och vad det här är jatten eller kobber? Ja. Så de som börjar bruka jatten ampo vunnet at de som ikke var kommet så lengt. Så det er svært til at ta i teknologien var så mye fremmelig, at man kunne ha jattvåkner, så vunnet sier. Men i hese føren var det nye lært til at testenter sender i vers Fyrstan, ta seg Deborah vi Barak, kom nu, tog til det herren hever fer å djeva Sisera i hendra tøynar. Ikke herren fer ut undan til. Så fer Barak om en av Taberskjadli og henne 20.000 mennene fyllte i håret. Fyllte i hånden. Herren løpte rasla Sisera, at han våknar hansara, at han her hansara, så det stod seg ikke med Barak og svør i hansara. Sisera leba våkna og flyttet til gong. Ja. Og man meter at sin barndang som er her, at oppi av fjallen her, det er så mye vått, at disse våknene, han lever av våknene. Våknene smokker her, til det stunder, og tog hevd av latcha, forholdsvis latcha, og så smån av å syre av dem. Her vi tapor. Ok, så kommer sangren til at vi får ikke taga til jøkken, men det av vers 5. kapittel, tror jeg at det er en jøkkengång av 18, og hvordan de skulle hjelpe hver nøren, og hvordan de ikke hjelpe hver nøren. Nettopp for jeg synes hvordan i sammenhengende 18 at det ikke, som det 80 gjort, skulle være for en ørentlig hjelper. Sørste av verset i 5. kapittel var land i heim og fri i 4. år, og så satt kapittel blir at. Skal vi ta en stått pause nå? Og vi færre til Gideon. Vi mett til akkurat som, kan man si, til hattarpunktet, altså edla, ja, middeblen i Dommerbørs, med man ofte.